skal fortelle deg hvem vi er. Vi gjør deg klar til å møte verden, og vi er der når du tar dine første skritt. Etter hvert lærer vi deg å lese og regne, og vi hjelper deg å bli forstått. Vi passer på at du bruker tanntråd, og vi gir deg opplevelser som endrer alt. Vi sørger for at det er rent vann i springen, og slukker brennende boliger. Vi lager mat til din oldemor, og holder henne i hånden hvis hun er ensom. Har du det vanskelig, kan du snakke med oss. Vi hjelper deg opp igjen hvis du faller. Og vi gir dine kjære et sted å minnes hvem du var. Vi sørger for at varer fra hele verden kommer trygt i havn. Henter avfallet ditt og omdanner det til ny energi. Vi planlegger hvor den nye veien skal gå, og hvor boliger skal bygges. Vi treffer beslutninger på vegne av samfunnet. Og du kan påvirke hvordan fremtiden skal se ut. Vi er kommunen. Vi er der livet leves.